Noen ganger når man spiller Among Us, så er man bare ikke helt in the mood, ass. Man blir litt ekstra forbannet når ting ikke går helt ens vei, og denne videoen et eksempel på det. 4 runder på rad, ting går ikke min vei, og bare følg med på facecamet mitt. Du ser mye av en relativt misfornøyd fyr. Og jeg får meg en liten erkefiende i løpet av denne Among Us-sesjonen også. Han heter Dennis Vareide. Han bøster meg, han tar meg, han kapitaliserer på mine svakheter. Og tror du at jeg klarer å ta revansj? Skriv i kommentarfeltet. Er dette en tragedie, eller er det en komedie? Kos deg med videoen. Sulmyr! Jeg kan ikke hette Sulmyr! Du høres ut som en gammel ond gud. En drage, er det? Jeg kan ikke hette det. Jeg må gå og bytte, da. Nei, nå heter det Sulmyr. Sulmyr. Oi. Er det noen som har sett min kone? Martin, hold kjeft! Spillet funker ikke! Hva er knappen for å drepe noen om dagen da? Jeg vet ikke hva vi driver med. Gå sammen med Osan så vi kan dobbeltkille noen et sted. Det ble ikke noe dobbeltkill av det der, men... Kan jeg stå her litt grann? Hallo! Jeg skulle til å si at hallo! Ganske klar på Randulle, fordi han startet med Stabilize, de der wirene. Hva er det rart jeg skal starte med? Men hvor fant du like? Electrical, det er bye-bye. Ja, det er bye-bye. Ja. Det er bye-bye. Jeg skulle bare forklare dette først, men det er bye-bye. Ja, det er inn i Electrical. Hæ? Hva faen er det som skjer nå? Bye-bye, du løp inn i Electrical og kom ut av Medbay. Men hvor er du bye-bye? Jeg er alltid engineer. Nei, det er kommet. Hvorfor drepte du Randulle på veien da? Hva sa du? Du har ikke drept Randulle! Men du var jo elektrikel. Ja, og så gikk jeg til Medbay. Jeg gjorde en oppgave, så gikk jeg videre til Medbay. Nei, du kom ut av Medbay, er det blue? Ja, fordi jeg ventet dit, fordi jeg er engineer. Nei, det er Tony engineer. Nei, det er jo ikke hun det da. Da er det hun som lyver da. Tony neste gang da. Hvor veldig tilfellig at jeg liker elektrikel, og du kommer ut av medical, og der, om du er plutselig nå engineer. Altså, Jonas høres liksom som søss ut da, uansett hva han sier. Nei, Jonas blir ekstra følsom. Kan det bare være en engineer? Jeg kunne en, ja. Jeg tror det er meg. Ja, ok. Men da er det jo greit. Jeg er det. Jeg bare så Tonne gå til venten, og hoppet hun ned og opp. Ja, jeg ville bare ha marsmennene du under opp. Ja, det fikk du, men jeg skjønte at du... Men jeg kan ikke spille lenger. Nei, men dere skippet ikke sånn, vi stemte ikke bye-bye. Det er bare meg. Ja, jeg prøvde bare å få han til å stemme her nå. Nei, han driver og banker kona seg med noen. Jeg ble lost ark, han da. Jeg tror han ble lei seg. Ellers er jeg tykker. Wow! Han er investigator, Dennis. Ok. Det var ikke meningen. Ja, det var raskt. Det her er skikkelig dårlig gjort for den spilleren som spiller nå, men jeg vet hvem det er, og det var litt for lett. Sorry. Det var sant. Nei, hvorfor? Hva er det? Det var meg. Hæ? Det var Tonje! Jeg... Det var meg! Ja,
Martin! Jeg drepte han. Ja, men altså, bye bye, hvorfor var du AFK i navigation? Fordi jeg bytta batteri på kameraet mitt. Ja, ok, greit, det er din mening. Er det veldig søss å være AFK i navigation? Nei, jeg bare lurte liksom hvorfor du sto der. Ja, skjønner. Vi hadde en vibe, men så følte at jeg at jeg var den eneste vibe. Hvorfor hadde du tid til å stå og se på noen være AFK? Kanskje fordi de bare skal drepe folk og ikke gjøre noen oppgaver den runden der? Jeg hadde drept deg for lenge siden. Hadde du stått der, altså. Du skjønner, men det jeg egentlig lurer på er at fordi jeg kom ned i Electrical, og der lå det like for en god stund siden, og så ble døra lukka, så jeg fikk ikke reportene, så gikk jeg og gjorde et par oppgaver i Electrical, og så kom jeg ned, og så kommer Bruno og bare løper rett forbi det like som ligger på bakken. Ja, så, jeg løp opp for å sjekke om det er noen som skulle vente seg ut derfra, så jeg kan se. Ok, men kan jeg bare melde at TJ og Tonje kom litt før da, men de kom da fra kafeteria, så de kan ha ventet til Medby og løpt rundt og prøvd å få alibi fra dem. Jeg var så vidt oppi der. Jeg har jo stått med deg kjempelenge inn på admin, jo. Ja, da er det kanskje Tonje da. Han, ja, det er meg. Vi spiser sopp før du begynner å spille eller noe sånt. Hvorfor får jeg alltid det spørsmålet? Det var ikke meg! Prank! Bye bye igjen. Ja, opp i navn da. Opp i navn? Mm. Ja, TJ var i hvert fall en som var der før deg, bye bye, så... Da er det TJ da. Vi burde ikke stemme denne runden her, uansett. Nei, det er enig, men bye bye er jo borte i alt mulig her. Jeg sitter med en bye, altså det er jo enten TJ eller bye bye, så... Ja, det var jo det som måtte skje. Bye-bye, hvor var du på slutten? Ja, det lurer jeg. Jeg kom akkurat inn i admin, og der lå det ikke noe lik, for å si det sånn. Altså, jeg tror det er TJ, skal jeg være helt ærlig. Nei, altså, men... Ja, jeg trodde det var TJ forrige runde uansett, ja. Ja, ja, jeg vet det. Det er TJ, 100%. Dennis bare sånn, må ikke stemme ut noen, vi er fire. Stemte ikke ut noen. Han døde, jeg stemte på riktig person. Nei, greit. Da er du ordrett. Sånn, nå ser jeg som en kjedelig, seriøs businessmann. Det er hver gang. Hver gang Jonas blir raget ut, så bytter han en ny rolle. Nå har han gitt opp. Raget ut? Jeg skjønner ikke. Jeg skjønner ikke hva som skjer. Du kan være accountant. Kjeft når jeg skal drepe ut trynet ditt. Nå skal Dennis dø. Nei! Og jeg aldri så bare Dennis, da. Jeg har vært vitne til et mord! Så Dennis drepte Dennis, det er det altså. Arr! Ja, sånn som Dennis løper ut der. Ja, det er det. Så det er ikke Randulle. Hvor var det? Hvor var det? Hvem var det som var på kameraen, da? Ja, det er akkurat det. Det var på camps. Eller security, da. Jeg var der. Ja, jeg og Tonje gikk inn, og... Der er jeg, stod nederst. Ja, i lower. Jeg kom inn bak der nå. Stemmer. Jeg var på vei ditt. Men jeg hadde ikke kommet dit. Men noen gikk ut. Ja, Tarjei kan ha drept av Electrical og så løpt rundt for å prøve å få alibien. Han er veldig god på den. Nei, altså, nei, det skjer ikke. Det. Okay, ja, ja, greit, hvis det var tidlig. Men takk for at du synes jeg er flink, da. Det setter jeg pris på. Ja, nei, jeg ble litt overrasket der. Nei, mens dere spiller Among Us, så spiller jeg Sabotør. Jeg håper du filmer, Dennis. Nå! Ja, Arko Nordlin. Så hører Arko Nordlin. Ok, men jeg mener at det er alt for mye plugging her, så jeg mener at Martin Multiguru må gå planken. Arr! Oi. Oi. Sorry, Martin. Hersens idioter! Suffehuer! Amatører! Helvete! Skal vi kødde med noen shapeshifter til noen folk her? Randulle, kanskje? Ja, nå finner Randulle da, skremmer den litt. Altså, rett på oksygenet, ja. Det
her kan jeg gå veldig fort da. Oi, oi, shit, jeg kom ut av den, det var flaks. Og da var jo en dulle idé jeg okay. kom ut av nå. Ok, bare hør meg ut nå før, før du klikker, Randulle. Fordi det kan være shapeshifter, men jeg så nettopp Randulle drepe i security. Ja, men jeg var og ventet foran trynet til Brune. Men det to Randulle, fordi jeg har sett på kameras. Hvor ventet han i security? Eller electrical? I electrical. Nei, men det kan ikke ja, men, være Randulle, fordi... Jeg så deg nettopp drepe en security, sa jeg jo. Da er det deg, da. Nei, det kan ikke være Randulle. Fordi at det, en, det var to Randulle på kamera nå, og forrige runde så var det en annen som hadde ventet, og det var ikke Randulle. Og det er bare en shapeshifter. Jeg brukte du, min du har, første vent sett, nå. Du har sett to Randulle? Ja, i dette game, ja. Fy faen, for en timing da. Jeg så Randulle drepe i security, og så går jeg ned security, nei, til electrical. Og så kommer den sprudlende ut. Rob, du må huske, det her er ikke ekte. Det her er ikke ekte. Det går bra. Ja, ja. Det finnes bare en Randulle på ekte. Hvorfor rapporterer du ikke da, når du så at det ble drept der? Nei, men... Ja, si det. Men... Yes, ja, men hør da, jeg kunne gjort det, men jeg løp rundt for å prøve å fange i... Fange? Ja, jeg vet, det høres så jævlig søs ut nå. Bare, men jeg... Ja. Jeg vet ikke hva du skal prøve. Jeg tar den, men... Men... Brun er jo fryktelig hissig på den der avstemningen om dagen. Ja, men altså, nå har jo Robin dritt seg ut. Nei, ikke loddrett. Han bare anklaget meg. Nei, men han hadde en plan i hodet om at han skulle fremme deg. Og når den planen ble stryket, så hadde han ikke noe backup. Jeg har en liten følelse at det var en klassisk sånn Rob Men hvis det var Thor Andrew, så er det grann fart, da. Ja, ass. Jeg skipper, for det, multi er på ingen måte sikker at det er... Alle skipper alle bort fra det hele tål. Sorry for anklagen, Randulle. Ja, det går bra. Ok, vi skal kle oss ut som Randulle igjen. Fordi det er gøy. Så skal vi drepe Randulle. Nei. Hvor ble det han? Hvor gikk han hen? Nei, shapeshifteren er snart over. Dette ble veldig kaotisk. Jeg tør ikke være her lenger. Stikker opp hit. Blubububu. Og der er Randulle. Der er Brood. Jesus! Wow. Bra spilt, ass. Ah, fy faen. Hvem var meg? Jeg gikk deg. Det første jeg gjorde hver runde var å bli deg. Jeg var livredd. Men du ventet vekk fra meg, det var dritnice.